Nei, mitt beste Kosmorama-minne var kanskje den gangen Kosmorama hadde sin åpningsfest på Kunsthall Trondheim, hvor jeg jobbet før. Blant annet så kom det to regissører. Det var blant annet hun som lagde Same Blod, som også var en helt fantastisk filmopplevelse. Så slo det meg at nå, altså film, vi tar det så for gitt. Vi har så utrolig mye visuelt materiale rundt oss. Og folk som jobber med det vet jo liksom sånn nettopp hvor mye jobb det ligger i det, men det er nesten sånn at altså gode regissører, de gjør at man ikke tenker på at det liksom er noen som har blitt regissert. Kosmorama er med på å åpne byen opp. Altså denne skjermen er nærmest blitt usynlig, ikke sant? Vi ser ikke skjermen, vi ser liksom bare det som er på den. Men vi glemmer hvor utrolig mye det har hatt av betydning. Og det har liksom gått et team inn på tusenvis av mennesker. Og så sitter vi liksom og ser på den på telefonen mens vi spiser havrefras en morgen. Og det er jo hva det er, liksom. Men jeg tror det gjør noe med vår følsomhet, med vår sensitivitet, generelt, i forhold til inntrykk. I forhold til vår evne til å stoppe opp og tenke. Så det er så fint med Kosmorama at den gir oss en anledning. Det er en muskel som bare sørger for at vi ikke lukker oss om oss selv.